Der. Neste uke så må vi ut av det rommet her, for det er sånn karrieredagen, vel? Så vi skal opp på rom A284 neste uke. Det kommer timeplanen blir oppjustert, så det fremgår av timeplanen. Det vi gjorde i det regnearket her, i og med at vi nå hadde ikke kapasitet å dekke alt, så beregnet vi først underkapasiteten her. Dette er tilsvaret altså ligning 5-1, den formelen som står på 5-1. Så var det slik at produkt 3 måtte produseres med full kapasitetsutnyttelse, slik at vi beregnet overkapasiteten her. Og dette var da ligning 5-2. Så dere kan notere at dette formelen her tilsvarer 5-2. Og målfunksjonen var altså ligning 5-3, den som vi gjennomgikk sist her. Og da er det neste, det er da å begynne å ta for seg restriksjoner for nodene, for fabrikkene. Og det var da ligning 5-4. For fabrikk 1, så har vi X131. Det som går ut fra fabrikk 1 til node 3 av vare 1, pluss det som går ut fra fabrikk 1 til node 4 av vare 1. Og det er rett og slett disse mengdene her fra 1 til 3 av vare 1 og fra 1 til 4 av vare 1. Det er alt som går ut fra produsent 1 av vare 1. Enten til lager 1 eller til lager 2. Og det må være mindre eller lik kapasiteten. Og den var lik 1200 for vare 1. Og venstre siden av den restriksjonen der er det som står i denne tellen her, der vi har brukt sum-if-funksjonen. Den sjekker nå om fra-noden er node 1, altså hvis det står et tall der, da summeres tallene som står her. Og det er nettopp x131 og x141. Så den sum-if-funksjonen her har beregnet disse to størrelsene der. Og så gjør vi det samme for vare 2 og for vare 3. X32 pluss X142. Bare mindre eller lik kapasiteten for vare 2. Og X133 pluss X143 skal være mindre lik kapasiteten for vare 3. Da har vi summert alt som går ut av vare 2 i den cella der, og alt som går ut av vare 3 i den cella der. Og det skal være mindre lik disse kapasitetene. Så gjør vi det akkurat samme for fabrikk 2. Da blir X231 pluss X241. Så det er altså fra node 2 til node 3 av vare 1. Fortsatt fra node 2, altså produsent 2, men nå til node 4, altså lager 2, av vare 1. Så det er alt som går ut fra node 2 av vare 1, enten til node 3 eller til node 4. Og det skal være mindre eller lik kapasiteten på 1400 av vare 1, og så er det X232 pluss X242, det er alt som går ut av node 2 av vare 2. Og der var kapasiteten 1300, og så er det fra node 2 av vare 3. Og der var kapasiteten 800. Så venstre siden her av disse restriksjonene er disse cellene her. Så dette er da venstre siden av ligning 5-4, og høyre siden står der. Og de restriksjonene er da listet opp i solver her. Det blir disse restriksjonene der. N3 til P4, det er disse cellene der, skal være mindre lik OQ3 til S4. Så dette der tilsvarer da restriksjon
5, 4 i regnearket vårt. Da har vi tatt for oss fabrikkene. Og generelt så skriver vi det da sånn at summen til alle lager, altså til, er da enten node 3 eller 4 i dette tilfellet her, fra en produsent H av en gitt vare M. Det må være mindre lik kapasiteten hos produsent H av vare M. Så H og M er da i første omgang produsent 1 og vare 1. Og så summerer vi når til element i L, og L var altså lik node 3 eller node 4. Så blir det summen fra 3 og 4. Så gjør vi det for produsent 1 av vare 1, 2 og 3. Så gjør vi det av produsent 2 av vare 1, 2 og 3 her borte. Så det er da restriksjon 5, 4. Så kan vi si at sum levert til alle lager fra en produsent av en vare, det må være mindre lik kapasiteten til den produsenten for samme vare. Så når dere skriver opp disse formlene her, så skriv det også med ord hva formlene betyr, slik at dere vet hva det dere skal skrive. Og det kan kanskje være lettest å skrive med ord først, og så prøve å formulere matematisk etterpå. Så det var da 5-4. Her har vi skrevet ut med symbol. Så dette her er altså for produsent 1 av vare 1, produsent 1 av vare 2 og produsent 1 av vare 3. Det var disse tre der. Og linja under tilsvarer disse tre der. Så det var restriksjon 5-4. Så kommer 5-5. Og det er da beveger vi oss til lagrene, og så skal vi sørge for at vi sender ikke mer inn til lagrene enn det er plass til. Og da vet vi altså at vare 1 trenger 1 kubikkmeter, vare 2 trenger 2 kubikkmeter, og vare 3 trenger 1,5 kubikkmeter inn på lagret. Og det som kommer inn av vare 1, da skal vi altså multiplisere med volumet på 1 kubikkmeter. Til lager 1 så kommer det fra produsent 1, og lager 1 er da node 3, og det er altså vare 1 først. Så kommer det fra produsent 2 til node 3 av vare 1. Så dette er da alt som kommer til node 3 fra node 1 eller node 2 av vare 1. Og den trenger 1 kubikkmeter. Og så er det vare 2 som trenger 2 kubikkmeter. Og da er det samme x1, 3, men nå vare 2. Og x2, 3, vare 2. Og vare 3 trenger 1,5 kubikkmeter. Og det som kommer inn til node 3, det er altså x1, 3, men nå er det vare 3, pluss x2, 3. Men altså vare 3. Og lager 1 hadde en volumkapasitet på 5000 kubikkmeter. Så dette blir nå volumet av vare 1, volumet av vare 2 og volumet av vare 3 fra node 1 og 2 inntil node 3. Hele tiden inntil node 3. Det var det lagret der. Så gjør vi det samme for neste lager, og da bør dere se prinsippet her. Neste lager var det 1 kubikkmeter, og neste lager er jo da node 4, så vi bytter ut bare tallet, midterste tallet 3 med tallet 4, så det blir altså x1, 4, 1 pluss x2, 4, 1. Da er det alt som kommer inn til node 4 av vare 1. Og vare 2 har 2 kubikkmeter, x1, 4, 2 pluss x2, 4, 2. Det blir alt som kommer inn til node 4, enten fra node 1 eller 2, av vare 2. Og vare 3, 1,5, x1, 4, 3, pluss x2, 4, 3.
Det er det alt som kommer inn fra node 1 eller 2 til node 4 av vare 3. Og vare 3 hadde en volym på 1,5 kubikkmeter. Så da får vi volym av vare 1 pluss volym av vare 2 pluss volym av vare 3. Og totalvolumet der må være mindre eller lik 8000. Og det er beregnet i regnearket i seg selv her. Hvis vi kikker på den formen der, så tar vi altså volumet inn av vare 1, av vare 2 og av vare 3, og ganger med volumet per stykke av vare 1, 2 og 3. Så den sumproduktformen tar da mengden her ganger med, så det er da den første parentesen ganger med 1, 2 ganger med andre parentesen her, og 1,5 ganger med tredje parentesen. Så disse, den formelen her, som står der, er altså første verslinja i formel 5,5, og så har vi tilsvarende her. Den linja her er da andre linja, altså for node 4. Så disse formlene som står der er venstre sida på av formel 5,5. Det kan dere notere dere at disse cellene her tilsvarer ligning 5,5. Og i solver så er det da dette her linje nummer 9 og 10. Det stemmer, var det ikke det som står her hvis vi tar en refresh her nå? Jo, der har de kommet opp. Linje 9. Nei, det var ikke den. Det var neste. Den. Nei, T9 og T10. Den der, T9 og T10, skal være mindre lik U9 og U10. Så her har vi da 5,5 i solver. Og her har vi formlene for 5,5 i regnearket. Sånn. Men vi har enda flere restriksjoner for node 3 og 4, for der har vi både grenene inn og ut, og da trenger vi typisk materialbalanser. Så her må vi da putte på med enda flere restriksjoner. Og da må vi altså ha en materialbalanse for hver vare, for hvert lager, og i og med at det er tre varer, så får vi tre restriksjoner for hvert lager, og to lager, så blir det da totalt 6 restriksjoner ut av det. Så da går vi på materialbalansene på node 3 og 4. Og det er da restriksjon 5,6. Og da tar vi først vare 1 til node 3 eller lager 1, altså det som kommer inn der fra node 1 til 3 av vare 1, pluss fra node 2 til lager 3 av vare 1. Det er alt som kommer inn fra fabrikk 1 eller fra fabrikk 2 av vare 1. Og det må være større lik alt som går ut av vare 1 fra node 3. Og det er da fra 3 til 5 av vare 1, fra 3 til 6 av vare 1, fra 3 til 7 av vare 1, pluss fra 3 til 8 av vare 1. Så dette blir da vare 1. Så gjør vi akkurat det samme for vare 2. X1, 3, 2 pluss X2, 3, 2. Det blir det alt som kommer inn fra node 1 og 2 til node 3, men nå av vare 2. Og det må være større enn lik det som går ut fra 3, 5 av vare 2, fra 3 til 6 av vare 2, fra 3 til 7 av vare 2, og fra 3 til 8 av vare 2. Dette blir vare 2. Så er det samme for vare 3. X1, 3, 3, pluss X2, 3, 3. Nå er det større lik X3, 5, 3, pluss X3, 6, 3. Vi gjør altså akkurat det samme for vare 3 i stedet for vare 2. Dette blir da lager 1, eller node 3 da.
Og da gjør vi akkurat det samme, men vi bytter ut det midterste tretallet med et firetall, for nå er det til node 4, altså lager 2. Så får vi x1, 4, 1 pluss x2, 4, 1. Bør det større enn lik x4, 5, 1, fra node 4 til 5, fra node 4 til 6 av var 1, fra node 4 til 7 av var 1, og fra node 4 til 8 av var 1. Og så gjør vi akkurat det samme, bytter ut ett-tallet med to-tall, og bytter ut så med et tre-tall til slutt. Og da får vi da det samme for lager 2. Og så node 4 da. Vi bytter ut bare den siste indeksen her. I stedet for vare 1, så summerer vi greinene for vare 2, og så for vare 3. Ja, jeg skriver ikke opp igjen det. Dere har fått kopien, så dere ser den. Og det tilsvarer da den formen her, for eksempel. Vi har altså tatt... Nei, ikke den. Det var den forrige etter her. Det var 5-5 som vi nettopp visket ut. Og synd vi ikke visste den formen. Her er 5-6. Her har vi tatt summen fra alle produsenter til et lager i av en vare M. Det skal være større enn lik summen til alle kundene fra samme lager i av vare M. Så dette her er da den generelle formen. Altså sum levert fra alle produsenter, vi summerer fra alle produsenter, til et lager av en vare, bare minst like mye som sum levert til alle kunder fra samme lager av samme vare. Det er da materialbalansen. Dette var 5-6. Så her hadde vi altså 5-5 i disse cellene der. Og her har vi venstre sida på 5-6, og her har vi høyre sida på 5-6. Så cellene der. Så dette her er da disse cellene på venstre sida, og på høyre sida har vi disse cellene, denne formlene der. Så da kan dere notere dere at her er det venstre sida på 5-6, og her er det formlene for høyre sida på, ligning 5-6. Og da begynner vi å nærme oss slutten her. Det som nå gjenstår, det er kundenodene. Vi har jo restriksjoner for kunder også. Så da må vi begynne å skrive opp restriksjonene der. Og det blir da restriksjon 5-7. Den står på baksiden av det arket dere har fått. Og da skal vi altså ta for oss behovsrestriksjoner. Nå skal vi dekke behovet. Først er kunde 1 av vare 1. Og det er kunde 1, som er da node 5. Han får vare enten fra node 3 til node 5 av var 1, eller så får han fra node 4 til node 5 av var 1. Det er da disse greinene som kommer inn der, fra lager 1 eller lager 2.
Men så har vi altså i dette tilfellet her også puttet på restordrene. Så restriksjonen nå sier at det som kommer inn på lagret, dette er den fysiske leveransene, pluss restordrene til node 5 av vare 1, altså til kunde 1 da, det må være større eller lik behovet, og kunde 1 har et behov på 600 av vare 1. Dette er da vare 1. Så får vi for vare 2. Det er samlet 3, 5, men nå er det indeks 2 for vare 2. X, 4, 5 av vare 2. Det er SATO regnene her, men nå av vare 2. Og pluss restordrene av vare 2 må da dekke behovet på 700. Så får vi det samme for vare 3, x 3, 5, 3 pluss x 4, 5, 3. Det er disse to greinene her av vare 3. Pluss eventuelle restordrer til node 5 av vare 3. Det må dekke behovet som var 400. Dette her blir da kunde 1 eller node 5. Og det er det som står i den formen her. I den formen her så summeres det inn hvis det er et node 5, kommer inn til node 5, altså fra 3 til 5, x3, 5 av vare 1, pluss 4, 5 av vare 1, altså x4, 5. Det blir da det som kommer inn. Og så står det her pluss restordrene. Den der. Det blir R5, 1 da. Så disse formlene her nå, det blir venstre sida av ligning 5, 7. Så gjør vi det samme for kunde 2, og da bytter vi bare ut det midterste femtallet her med et sekstall. Så for kunde 2 så blir det X3, 6, 1 pluss X4, 6, 1 pluss R6, 1, skal være større enn lik behovet, på 700, og så videre. Og her får vi da tre restriksjoner for hver kunde, og vi har fire kunder, altså får vi 3 ganger 4, altså lik 12 sånne restriksjoner. Men hvis vi stopper her, så vi at den billigste løsningen da, ja, vi må nesten vise formen vår også. Det var altså den generelle varianten av 5, 7. Sum fra alle lager til en kunde J av en vare M, pluss eventuelle restordre for kunde J av samme varen M. Det må være minst like stort som behovet som kunde J har av vare M. Og da må dere gjerne skrive med ord hva en restriksjon betyr. Så skriver jeg det med symbol og tall, alle det her. Og så kan dere avslutte med å skrive den generelle formen. Der. Da har dere forhåpentligvis fått et overblikk over hvordan dette her problemet løses. Men, som vi ser her, svaret på dette problemet så langt er å la alt være restordre, for det er gratis. Så vi må altså nå sørge for at ikke alt blir restordre. Og det kan vi sørge for ved å legge på en restriksjon som sier det at summen av restordre for en vare må være mindre lik underkapasiteten av en vare. Slik at hvis vi har kapasitet til å levere alt av en vare, altså underkapasiteten er null, så må restordren også være null. Og hvis underkapasiteten er 300 her, så må restordren ikke være mindre enn 300.
Og det kan vi få til ved å rett og slett legge inn i regnearket vårt summen av restordret her. Og trykker på en 40-tasten der, så har Excel gjettet formelen. Så dette her blir nå summen av restordret. Og det skal vi nå gjøre om til en restriksjon. Og restriksjonen vår, 580 blir dette her nå, sier at restordren for første kunden, altså node 5, av vare 1, pluss restordren til kunde 6 av vare 1, pluss restordren til kunde, ikke, til node 6 og til node 7 av vare 1, og node 8, som er den fjerde kunden. Dette her er summen av restordren av vare 1. Node 5, 6, 7, 8, eller kunde 1, 2, 3 og 4. Da har vi summert alle disse restordrene der. Og det skal være mindre lik underkapasiteten av vare 1, som er lik 300. Og så gjør vi det samme for vare 2. R5, 2 pluss R6, 2 pluss R7, 2 pluss R8, 2, skal være mindre lik U2, som var lik 0. Og det betyr at der kan vi ikke ha restordre. Og til slutt da, R5, 3 pluss R6, 3 pluss R7, 3 pluss R8, 3, skal være mindre lik U3, som også var lik 0. Her hadde vi jo beregnet underkapasiteten. Så dette her blir da en ny restriksjon som vi ikke hadde i eksempel 4. Så da må vi gå inn i solver her. Trykke på constraints og grønne plusstegner for å legge til. Så sier vi at sum restordre var mindre eller lik underkapasiteten vår. Nå ser vi altså at sum restordre var 1, får ikke lov til å være mer enn 300 det. Og restordre av vare 2 og 3 får ikke lov til å være noe som helst. De må være 0. Det har vi lagt inn nå i solver. Dette sumrestordren her må være mindre enn henholdsvis 0, 300, 0 og 0. Sånn som det der. Hvis vi nå prøver oss på solv, så kan vi se hva vi får til nå da. Nå burde vi helst... Ja... Der fikk vi en løsning. Nå ser vi at vi har ingen restordre for vare 2 og 3, og vi har bare 300 i restordre for vare 1. Så nå har vi fått et løsbart problem som gir en viss mening. Ja, og 5, 8, sånn som vi har skrevet, den ser jo da sånn ut på generell form. At summen av restordre for alle kundene får en gitt vare M med mindre lik underkapasiteten vi har av den vare. Men for å kunne beregne den underkapasiteten så må vi altså vite den eksakte kapasiteten for den varen her. Og det kunne vi beregne på forhånd. Så disse her tallene her, UM, de kunne vi altså beregne før vi løste problemet. Så det er da svaret der. Men så var det da den lille sære saken her, at vi måtte også kjøre med full kapasitetsutnyttelse for vare 3 her. Det har vi ikke tatt hensyn til. Så vi ser at vi har produsert 900 pluss 800, altså 1700 stykk, som er like behovet, mens vi skal egentlig kjøre med full kapasitet og produsere 2100 stykk. Og for å få til det, så kan vi si som så, det at det blir da 5, 9 her.
Ja, for det første så trenger vi ikke, så overkapasiteten av vare 1 lik overkapasiteten av vare 2, den lik 0. For der trengte vi ikke kjøre med full kapasitetsutnyttelse. Så det er kun bare for vare 3 vi trenger å beregne dette her. Og det vi da kan si, det er at vi er nødt til å produsere så mye at vi får økning i lagret her. Og lageroppbyggingen, hvis vi forestiller oss, kikker litt i regnearket her. Her har vi jo sum inn av en vare, og her har vi sum ut av en vare. Hvis vi tar differansen av det her, hvis vi tar summen av det som kommer inn minus summen av det som kommer ut, så får vi jo økninger i lagret. Og i utgangspunktet her så er jo, har vi jo sagt at det må være minst like mye inn som ut, slik at lagret kan aldri bli mindre, for å si det sånn. Vi må ha minst like mye inn som ut. Så hvis vi beregner differensene mellom det som kommer inn og det som går ut, så får vi lagerøkninger her. Og lagerøkninger er altså lik da summen inn, som med disse to tallene her, det som kommer inn av vare 1 på lager 1 og 2, minus det som går ut av vare 1 fra lager 1 og 2. Den differensen der vil jo nå gi lagerøkninger vår. Den formen kan vi bare kopiere bort her. Dette skal vi også nå legge inn som en restriksjon og si det at disse lagerøkningene her er nødt til å være minst like stor som overkapasiteten. Det vil si at for vare 1 og 2 så trenger vi ikke lagerøkninger. Men for lager 4 så er vi nødt til å produsere 400 mer enn det etterspørselen er. Det vil si at lagret er nødt til å øke med 400. Så det skal vi legge til som restriksjon. Og det er da det ligning 5.9 beregner. Den sier at det som kommer inn av vare 3 fra produsent 1 til lager 1 da, pluss det som kommer fra produsent 2 til lager 1 av vare 3. Det blir det tallet der. X133 og X233, hvis vi kikker på formen på den cella. Her, så sjekker vi altså om det kommer inn til lager 3, og det er fra 1 til 3, eller fra 2 til 3. Så det er X13 og X23. Men det er altså, vi er på vare 3 nå, så vi, det blir egentlig den cella der da, når vi er på vare 3. Sum inn av til node 3, det er 1-3 av vare 3, og 2-3 av vare 3. Og det er det eneste som kommer inn. Og så gjør vi det samme for lager 2, pluss X143 pluss X1243. Da har vi tilsvarende formel der. Da har vi sum inn minus det som går ut, og det som går ut fra lager 3, det er X3 til 5 av vare 3 pluss X36 pluss X37 pluss X38 av vare 3. Så det er alt som går ut lager 3, og det er den formelen der. Der sjekker vi hver gang det er fra node 3, som er fra 3 til 5, 3 til 6, 3 til 7 og 3 til 8. Det blir da disse mengdene der. 3, 5, 3, 3, 6, 3, 3, 7, 3 og 3, 8, 3. Det blir der. Og så gjør vi det samme, trekker også fra det som går ut fra lager 2, altså node 4. X4, 5, 3 pluss X4, 6, 3 pluss X4, 7, 3 pluss X4,
483. Og sum inn minus sum ut, det blir da selvsagt lagerøkninga. Og den må være større eller lik overkapasiteten til vare 3, som var lik 400. Dette blir ligning 5,9, og den må vi også legge til nå i solver. Og det gjør vi altså ved å si det at disse lagerøkningene her, som er nå venstre sida på disse restriksjonene her, det må være større eller lik overkapasiteten, og de hadde vi beregnet her nede. Så da går vi inn i solver igjen, legger til nye restriksjoner, går på constraints her, klikker på pluss, og da sier vi at disse lagerøkningene skal være større eller lik overkapasiteten. Da har vi altså fått, det var den der da, som sier det at Q11 til S11 skal være større enn Q20 til S20. Og det blir da restriksjon 5,9. Så dette er tilsvaret 5,9. Og matematisk sett så ser den altså sånn ut. Summen fra alle produsentene til alle lager, her er fra produsent 1 og 2 til lager 1, fra produsent 1 og 2 til lager 2, som er nå det 4. Minus fra alle lager til alle kunder. Her har vi fra lager 3 til alle kunder, eller fra lager 1 av node 3, og her har vi fra node 4 til alle kunder. Det må være større enn lik kravet over kapasitet. Så dette er da den generelle varianten av disse ligningene der. Så da har vi fått med oss også den restriksjonen, og da må vi kjøre solver en gang til, der vi også tar med den nye restriksjonen. Og da ser vi at i så fall så får vi en lagerøkning av vare 3. Det skjer på av vare 3, det skjer på lager 1. Der har vi inn 1200, men det går bare ut 800, altså har vi 400 ekstra der. Så da har vi fått med at vi nå produserer for fullt vare 3. For sumproduksjon ut er 1300 pluss 800, altså 2100. Mens behovet er jo bare 1700. Og da får vi altså en lagerøkning på 400. Så kundene har ikke fått flere varer, for vi sender ikke varene videre fra lagrene, for det koster jo oss ekstra penger. Men vi har sendt dem fra fabrikkene inn på lager. Men å sende dem videre til kundene, det ville være medføre ekstra kostnader. Så varene blir altså liggende på lager. Så da har vi fått løst problemet med i eksempel 5 da. Og hvis vi nå tar et raskt resumé igjen av kapittel 5, så hvis det er en underkapasitet, så er altså problemet uløselig, med mindre vi legger til restordre som nye variabler. Og hvis vi legger til restordre som nye variabler, så må vi kreve at restordre ikke overskrider underkapasiteten vår. For vi så at hvis vi ikke hadde det kravet, så var alt restordre. Vi leverte ingenting. Men for å kunne gjøre det, så må vi altså kunne beregne underkapasiteten på forhånd. Så vi måtte altså være i stand til å finne ut hva er kapasiteten av vare 1,
Jo, den er 2600. Hva er behovet for vare 1? Jo, den er 2900. Altså kan vi på forhånd finne ut at her har vi underkapasitet. Så det var, og da er altså løsningen at vi putter på restordren for at vi ikke er i stand til å dekke etterspørselen. Men så legger vi på en betingelse om at restordren var mindre eller lik underkapasiteten vår. Slik at der vi ikke har underkapasitet, så får vi heller ingen restordre. Og der vi har underkapasitet, så blir restordren ikke større enn den differansen her på 300. Så det er da løsningen på det problemet. Det vi skal gjøre nå i neste eksempel, eksempel 6, det er å anta at disse kapasitetene her ikke er separate for hver enkelt vare, men vi har et tidsforbruk for hver enkelt vare, og så har vi en felles pool av timer. Og da kan vi ikke på forhånd si at så mange timer skal brukes til produkt 1, så mange timer til produkt 2, og så videre. Og da er vi ikke i stand til å sjekke om vi har kapasitet til å dekke de enkelte produktene. Så da kan vi ikke bruke den fremgangsmåten der. Og da skal vi altså bruke det trikset at vi først minimerer restordrene våre. Men da, uten å se på kostnadene, finner vi bare ut hvor mye vi faktisk kan levere. Og så, neste trinn er å da å minimere kostnadene, men uten at restordrene øker. Så det skal vi da gjøre i eksempel 6. Men da tar vi pausa først.